Hei tid, så vi atter her ved en nødvendig parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som redigerer Ljøve, Paul Færre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendeparten av Gjerstamal. Og alt det så får jeg spørre, Paul, hva hun ligger av hjertet i det. Jeg har vært så sikkert av oss stund av å lese i braven. Og det er også om å begynne her i Østbrand, tror jeg, 3 kapittel. Så her kommer noen 4 her midt i sånne kapittel nå. Her han sier til at Kristus vi trønne skal bygge og gjøre noe, vers 16. Og han sier at Kristus vi trønne skal bygge. Jeg vil lise at det her bygge her det er som uttrykker for at føler seg hjemme i akkurat gjørst. Til han bor der, altså. Akkurat, ja. Ja, hele anten uttalt til gjørst noe. Vi kærløker gods. Sier han om Braunen, kapitel 5, og vers 5. Så til drautfest og grundfest kunne vi øtlån hinnom heilovo. Era menta fæta. Og det er veldig kjøtt å lese og ikke legge merke til. Så her kommer det i midtelen, så til drautfest og grundfest og i kærløyka, kunne vi øtlån hinnom heilovo være menta fæta. For brøtten, langten, døpten og hatten og kjenne kærløyka Kristus som styr opp med atlan kunnskap for at hit kunne være fyllt vi atlare fytling gods. Jeg har jo nærkant til sjálvor, Lukasson. Tatt jo meg til et eller brems av etta. Ja. Det er over, da? Ja. Altså, det her som kunne vi øtlån hinnom heiløv være ment av feltet. Det hever til virkelig tala til meg. Ja. Vi det må vi så asanna, vi bryter okken opp i imska balkare, men vi tar så til fellaks, tryggven av Jesus Kristus Guds son. Ein trygg. Ein trygg, som han nevner i neste kapittel etter det. Og det det eneste sanna bindingarlige, eller sambindingarlige, som teler for Guds asjån. Han hever ikke andre navn av okken, som vi så akkurat ofta sett av hver annan, og okken selv kanskje eisne. Og vi som mennesker damer okken øyla vel, det kommer inn av alt mulig øyker, altså. Hva en politisk lid til hæsen, og et eller hantan, og nesten i fotball til hver en heldre hæsen vi, og ikke minst at det kommer til trunna. Og det er akkurat som om at det fungerer ikke ordentlig av mennesker hvis vi ikke kunne sette hver annan og i bas. Akkurat. Men her ingen bas. Det ingen giring. Det alt eit og i Kristus. Ja. Og det så nu har vi hos sånt atter og nevnte det også like kvalitet, bare at lukka for å nevnte det her. Underfullt av vær, altså, nu var vi så som jeg var, men så underfullt for det alt kunne være, altså, vi må jo gjøre men det var ikke bare, det så, jeg tror det er lov til parster, tog som rymmer sin i en sjæle, som holdt den av som løtjen, og ta jeg så lese at det her, 4 av vi kunne være fyllt vi atlare fytling gods. Det sier han her, enda 19. vers. Hvor sier han til det? Han har sagt at det er at vi drautfest og grundfest og kærløyka kunne vi øtlån hinnom heilovo være. Venta fæta hvor brøtten, langten, døpten og hatten og kjenne kærløyka Kristus som styr opp med atlan kunnskap. 4 av vi kunne være fyllt vi atlare fytlingods. Så det jeg sier 4 alt. Ja. Det må ha vært en tøytning. At jeg så kan lette meg fylla sammen vi øtlån hinnom heilovo. Så det er godt. Han har fyllt seg sjølvan
kan man godt säga. Eller han är fyllt ötlese. Vi tog samma anta, vi samma ändamål. Tog vi kommer till trick. Så vill vi det blitzliga. Rocknar vi alltså rocknar som hansar, ja. Och vi blev insiktliga i andan så till ändlösningar där och det är så en näck som talar för det ju i bröven och alltså så tryckt det att vara godsbad. Och tar vi så gör det detta. Så inte för mig att nu är möjligt för det att God kan fylla med hållt. Tar jag inte gör måna nökron. Akkurat, ja. Han tar hållt alltså. Det bara en då sitta lösa akkurat att det här du hade inte vägera människalia också. Att det är också gods alltså att det är gott och Jakob. Ja, han hade här nöjda verset. Ja. Här ser han faktiskt kärleken och på kunskapen. Då jag säger att och känna kärleka Kristus är som styr upp om allan kunskap. Alltså det är ingen kunskaper som vi halta och hava som är ment till att komma upp emot hesten kärlekan som är given och i Kristus. Det är alltså bara så störst. Och bara nu till säger att så kommer och ihåg till Sanktans sangren till strofan att kärleke är vi nöje som bottläser. Kärleke är vi nöje som bottläser och väntar till han och trötta vista sa Jesus bönar det här. Alltså det ligger så det ojas när. Ja. Och självante så skulle vi inte vi kunde inte göra oss till att vara fyllt alltså själva men till han och Jakob alltså som nöjde lika med så som han vill alltså. Ja. Och det vill jag mest till är väl åren avtryckvande. Ta det till dömes teker Rombrevs 12 och då nämner det till att tid talar bröver att vi skulle bära fram lika mockar som livande höjla godedomligt offer. Det heter och antaliga godstyrska. Och inte bara knä som hänt allt, men vi är omskapt vi ändå inte sinnesåkra. Så vi kunde röjna vad vilja gå se. Det går att domligt ta fullkom. Alltså det säger så nägg in i åkra hjärsta här som han bor. Och så här som han säger att hoxan är våra formajar och livande körtar och lika med åkra. Ja. Det är jag hoxar vi det är ju imisk och det är eller näck som kan skilja oss. Ja. Man pjus inte för längre än till en siktna skäras av bötnorna. Och jag vet bara att farbatcher. Men vi det helt kvarsen. Vi det har kvarsen utbyggvik. Och jag hade väl lycka fortälja sig det synte stottlig. Det var så att vi var helt enkle. Så får jag ner en höjdalar. Inte tog jag det tömte, men mamma må pressa mig nian här. Så här var det 3 månader så gavs det, så fick jag arbeta på versen. Och Bajsman han får i tempelläre, men han fann det av att när fyrstand det är att det tömte han inte. Det är ju finast släga. Men så var en mäver som var gifte vi fastrockare, eller kämpningar samma sort. Så säger han vid ankran, men jag vill ha det till sjåvande, ja. Och för det dranger jag säger att Katson och Arna. Ja. Annar han blev student på 3 månader, han blev timper med på 2 veckor. Så men jag också hade en barnaflock på en 12 och alla imisk. Och det kan vara öjlig imisk. Som är till det handaliga, andra är till det bokliga, og alla veien i jøkkenen, altså, men det er syskjen. Det er en flokker av syskjen. Og ta tydninga mest og en sånn flokke det er av varvaita syskjen av bandet, ja.
Og det kan bli hørt av ytre omstøvun, eller omstøvun som kommer sett i løven ofte. Kan man ofta si hva arver kan lukka som splittan sånne sysna flokkæta, og det har man for trist dømer om, og det lydgjøst på en måte hetta som vi tås om i det. Ja. Og i antallige syskjene av flokkene, så imisk som vi der, så imisk å ta som MCRS og skinkere, så heva vi til fellags, at vi trunne av Kristus, Jesus Kristus og sånn, så vi bødnegods. Og det kan ungen teka fra oss. Og ungen av oss eira våa seg helter, å sitte spurning vi noe annet. Det akkurat. Ja. Ja, nettopp var det. De sa jeg til her at han presten lykkes på ham at de og en prester her, han skriver jo om det, og så sier jeg på en av veien at det her, som opplevd som baden, altså, hvordan ofte det nevnt om personer med katolikkene, som hadde skrivet bøker, som var så utrolige oppbyggende å lese. Altså katolikker, som til mølt har kommet ut fra katolikken, et eller annet, tar røde katolikker, altså. Men det tar festes inn og med, det unga hjärsta, at ja, vid det tid så det godsbøtten, altså. Ja. Du kan ikke ha skrivet nækka som bygger opp godssamkom. Og enda andre slående nevnte jeg ofte innenfor katolikkene var det menn som i døme seg. Ja. Her kommer att det till det välkända året att här efter känna vid omgången efter holden. Akkurat, det här är det ligger. Ja. Det allt det här. Ja. Som har vi kunskap att göra. Ute i yttre. Det är det. Ja. Och för mer, jag var nätta några fyra det här vi och känna kärleka Kristus här. Ja. Som styr upp om allan kunskap. Det bænt atter i Ostegæren. Vi løsenstre, kærlighet Kristus her, og kunnskapertræ. Og her måneden, altså. Etter kunnskapertræ så vennen ikke sikning. Her bare bann. Men sikningen bor ena og alene og i løsenstre som Kristus fyr i okken. Tøy var det han armeren fikk det, at ete, ja. Ja. Jag tror inte han. Han gjorde det läckert alltså. Han omtalade det. Han god ville han alla bara att inte vilja att det lätt att det kunde släppa att uppleva det. Det sa det. Nej. Men så farligt det. Ja, jag läste nu helt möjligt en bok kvar det nämner till att det var inte vi anton i hoa att Eva åt och be Adam äta. Slett ikke. Men hun var lumpa. Ja, dara. Ja, dara. Jeg var sånn snilte armen. Ja. Nei, det om et eller annet dyra parst. At det kjenne kærløyga Kristus som styr opp med allan kunnskap, fyrir at tid kunne være fyllt vi allar fyllt gods. Det her og mot lekkur i det. Altså, fytlen nekk som jeg kunne være fyltur vi allar fytlen gods. Jeg honom som mentor at gjøre mer enn alt, lengt ut til som vi byr eller skilja etter kraften som vi kan virka. Og honom var dårlig og i samkomne altså, allom slottsjonen av gods bøtnen, og i Kristi Jesus, jag med alla tøyre og i aldri ræver. Altså, jeg ser tro i versene at han har hatt det her. Han konstaterer nekka. Ja? Altså, hva du teg har sagt meg nek, jeg sa sørste det han er, altså. Og vi var vi, sammen med Kristian Marstas, lærer for tjøynen. Konene tjøynen, siste av han sa det var, ja. Og så nevnte han om vi ikke bare skulle stekke til møte i kjørskvalitet, og
Det var rettelig jeg folkamøt. Og ta kom en et vinna etter her i endan av talen. Ja. Vi sa vel at det tryggvandig her. Hvor jeg må se til spørsmålet, men jeg setter han ikke talen. Jeg sier ikke om det hvor her som ikke vil ha fyllt vi alle fyllinggods. Jeg har omgatt inn funnet nærkere, som ikke vil det. Men så jo at genga til tilrøyingen, det ikke det? Jo, og jeg husker at det som forar okkon, tar vi vera dara av kunnskapen. Akkurat. Ja. Hoksaner, menneskjastlige hoksaner. Ja. Som, jeg her nevnte om Eva, da hun fikk vite om hette kunnskapen til godt og ilt. Ja, men det var godt for å være glad for, ja. og vi kunne godt vi kunnskapen. Ja. Som Paulus nevner nok snakk om. Da han tåser om at kunnskapen han blæser opp, men kærleggen bygger opp. Og nægget som opplåst til overlet. Det bare en ytre fasade, men ikke innenfor det. Men det som blir bygd opp, det kan det tog i, men det nægget som halvbarst. Men så kunne vi så bli dårlige av kunnskap. Og hva egne hoksaner, altså, vi halta at vi ikke har funnet det av omkring som andre ikke har funnet det av. Og så kommer vi fra vi ut til tankegångene at vi noe særlig, da. Og at vi noe særlig, ja, men så det henne, altså, noe annet. Og så kjemoneren fremme. Og i stegen 4, at så kjent det store syskene flottjen, som hever felags opphav, og som felags omhentan av fætelige kærleikene, altså. Ja, det virkelig dyra past, altså. Men jeg du sjansen av mest til det, at ta i herren fytlet det, altså, vi er nere som et Alice her, ja. Og nek vi fåra fyrt og et som du jeg sutja at åralen av Paulus her, så nek som fårar og vil forstøyra det, det så det farlig for han som atlas det ut inn at det som ikke godt, og så standa hvordan det å være standand jo i hessen her kunnskapen samma som god. Ja. Som han fyller, da. Tar vi færre og i 4. kapitlet, da sier han det uttrykket at tog bodje knømøyne, han det nevnt av nekkraferer her og i Jesus braun. Tog bodje knømøyne Paulus, fendje Kristi Jesu, 4 tikkon til tøytningar. Om det annars har hørst om huset, at vi tar en nøye gods i mer i given til tikkere, at vi åpenber, nå kommer jeg til det, hvordan kommer nøyta, at vi åpenber hver løntamal med kunnskjør, så det som vi framan undan stått av å skriva. Og så sier han, jeg oppå det møyr, jeg tog kunne ta til lesa til skilja kunnskap møyn, altså om løntamal Kristus som vi fær noen natterlig om ikke var mennesker på noen kunne gjøre, så som det nå vi antar noen åpenbæra, høyde vår apostlen og profeten så at høytningene vi arvingar, høyre vi til lika med, altså nå det skapningren som man inne i atter, som vi alle rå i, og jeg parst vi og i lyften og i Kristi Jesu, vi evangelien om, Tæner tesser i våren etter tar i nøyga og gos i mer i given vi veldige mått i ansara. Mer som allra minst, her vi har tog av ötlån høytningen, enda nøyen given at kunngjera høytningen om evangelium og øvran særskilige rykta om Kristusar, og at opplyse ötlån hos hushalt i vi løntarmalen, og fra evig tøyen hever vært fjallt, og i gode som alt hever skapt. Fyrjast markfalt og vursdom og gods nu i samkomne skulle være kunngjørt tikkene og valgt noen i himmelen.
Och att det är vi vill i Atlant Gods. Alltså till akkurat filmer som är väl tidigt vi. Då först i jagten att samma vi honom som fick det åpenbara. Och han säger till jag sålde ska till oss nu och uppleva det sen. Ja. Han eller utgångspunkt är att nu är det bara 2 bölkar, ja. Ja. Och det är alltså jötar och så hedningar, ja. Ja. Og jøder har det første kanskje har haft øyla torførst vi å skilja til at henda frelsen så stor at den omfattar eisne all heimsens mennesker. Øyla torførst, jeg tror at her var så oppvanter og jødadomnen, og jødadomnen som såleisne etter lovene og alle heimfyrskriftene, her var hetningene åregner. Det var lika åregner som de spedalske. Og tog levde det så liv på tammatan at det anseg etter ikke dolka seg av hversi hetningon, edla spedalskona. Akkurat, ja. Men i Kristus er alt endurasta. Det er ingen hetninger i Kristus som såleisne, og det er ingen spedalsker helter. Nei. Og tog kunne vi glede saman. Jeg husker i her, han sier til Løndamalet, at han i andan åpenbærer heilig apostelen og profeten hans her, og så kommer kolon, at hetningene vi er arvingar, høyrer vi til likame. Og så som vi fætter det etter kunnskapene, så leser vi det året rett, men vi fætter det på tammata som at det er flere likame. Et for nesten for kvann bøltjene, og vi lever så løsne, og oppfører oss så løsne på tammatene, men her er bare et lika, at hetningene vi er arvingar, høyrer vi til likame, og eier parst vi og i lyften og i Kristi Jesus, vi evangelien, vi gleder bådskapen. Og det er... Det er øyelig tøtninga mye for okken at vi ikke reker bort fra oss ned, at vi retter inn etter hesten årene som vi taler her. Ja, men det er det som er vant inn her. Hvis det er så sier han, flokka drotter, så han må ikke være til kramittelen, og lokka skifting og alt det der. Det tar ikke skjøy mye samkom. Nei. Så hun er rødt, og er ånds i for gode. Och jag är sån underfotla skapnen kedla som byggnen kedla kan. Ja, vi nu nämna det. Ja. Som är eintal. Som är eintal, ja. Ja. Och Eisen tar läser Johannes 16 att han har talas underfullt till lärsvännerna då. Och så för han säga hur vi det rätt alltså. Och så han är rätt vi färden, vi rätt vi han og ferien. Og her er ungen skillnader. Ja, her er ungen skillnader. Og det er det som vi skal holde fast ved, ja. Ja. Vi er jo opptidsen av meningen, og meninger til blod til tretter. Ja. Men så kan man godt komme her til, og ja, så er vi bare samt, og må være også samt. Det er så det som det er. Men i botten og grunn er det heller ikke nok. Nei. Det kan være hampelet, og det blir frialigere på tammatan, så overrekker vi ikke hva annet så øyla negv. Det er ikke heller ikke noe godt. Det er heller ikke noe godt. Nei, det er det ikke. Det er ikke eisen jo fra kunnskapet, ja. Men det du husker om hvordan torsførst det er. Hvis du er et vanlig menneske, hvordan torsførst det er, rekka bostjuri som vänner någon kostar huxar som är människa och skiljer mittlen och sätta möjningar och pura onöjt. Det är pura onöjt, men det är verkligheten som vi upplever. Men vi må kan komma här till att vi avskärra för en annan från likamnen. Og det kan sjølvande være så at vi er så mye åsamt og fætan at det er ganske best at vi ikke er sammen for nekva.
Men tar vi klara at suttja Kristus fram kunskaperna, og nu var vi til vi lesa felles gudstjenest den 3. påskakveld, og i frelsen her noen, en valsikna løte. Virkelig valsikna. Og vi kjente verla einleikan, til de som kom her, de kom for å være saman, og ikke for å være sunter. Du kan godt være i samme rommet, men gjørsten ikke saman. Men jeg kjente det så virkelig til kvalitet og i frelsen her noen, at vi saman. Og jeg minnes det, som kallas for Floyd McLong, han skriver en bok som kallas for Guds fægers hjärsta. Hon er ikke førskål, men jeg leser av norsk eller danskene. Og her tås han nekva med einleikan. Og så sier han, og siterer en papasøyn, som eisne var visst nok en pratiker med avra, at han sier at du kan teka tvær frensar, binda der saman etter helanon, og henga der rundt om a snorratre. Du hever ikke einleika, men du hever en union. og til månra. Og vi kunne saktans etter kunnskap noen, være samt om imes ting. Men så vi alla tøyne her, ja, men nu du brått i hatta, vi avtaler hatta, og nu du ikke helt i hatta. Ja, men du hever sjálfur heldur ikke, og så kan jeg træta bare vujar, ja. Men som Peter sier, at kærleiken fjaller fjølt av sinton. Ja. Han ikke ved at det. Nei. Nei, slett ikke. Nei, slett ikke. Ja, det øysen med så løyen som man har opplevd, jeg kommer til løy, og nå rimler jeg sier hentingene som det er som, jeg glemte det så kvart, så det måtte jeg gjøre, hvis jeg skulle kunne bruke så gjøre. Jeg kunne ikke fære livet av tog, at jeg er her, eller her, og alt er ikke så godt, og jeg kunne ikke livet av tog, altså. Det var ferdig, altså. Og det var godt, altså. Men så det til at så vil Herren lykke som få at inn og i det som ganske sent mer krevjende enn hit. Altså, han vil søve til at tog at det så øyelig imenneske som mennesker og jeg nevnte det her så vi var ju nu etter, da jeg kom inn av stovene, bor jeg etter Arna Simonsen, han skulle komme over Klaksvik, og at fører til kvalt, leierkvalt, og så for bare vitsa sjukstund at fører, ja, så ligger hun her, Anna John, jeg kan godt si at det var ikke nett, det er ikke langt om alt. Hun tatt jeg feras vi fotballslinen, altså, og hun var så veldig livande ute, ja. Altså, heter noen år etter? Ja, det er nok rar etter. Det er nok rar siden hun fjordvåst. Hun fjord til han morgen etter til han lottene. Etter til kvalitet, altså. Han klarer han, ja. Og hun sier vi med at jeg kom inn. Jeg sier, tiden kjenner jeg ikke. Jeg kom på meg. Jeg kjenner ikke, sier hun. Men jeg sier ikke, jeg handler landet til her, var jeg ikke hvordan det skjedde sin rørelse, ganske. Hinnemennene land. Tog kom køyrande ur sumpet etter loppra, og så slakket du ferierna nyer, ordentlige, og jeg fyllte ikke 18 for meg, altså. Det fyllte mer, altså. Jeg rekte ikke. Og at det kom sammen ved, og jeg helt det var så øyelig verkt, så ikke den kvinne, geng undan med noen støvlen, sier jeg fyllte. Så får hun igjen og i seg, og så kom jeg at han også, sier hun. Og pratet vi med. Det var 1000. Aha. Ja. Her var knøytevundt. Men til nå litt her, og jeg begynner han om å takke meg i kveld. Høyen. Så slapp du opp en stemme til, sier vi igjen da. Ja, selvvant, sier han. Sinnen skjøte her, og vitsa av, og jeg bøtte for høyen. Jeg for høyen klarer han jo. Jeg skulle ikke klare nu.
Og døtteren kommer så sitter til ham, men jeg vant ikke å være lunsje å sitte. Og hun kom så ikke mens jeg var, men Arne kom. Og jeg ringte til han sagt jeg var inne i tøyseslovene, ja. Han kommer så inn, og så sier jeg henne hva det som vi er, og så får jeg be. Og ta var det nok stått litt. Og sier, nei, jeg mener jo kvalt, sier hun. Det er lov lykkes som hun var at oppløse at jeg har utsendt kanskje nått et eller annet jeg har en atleie. Nei, det er nå, sier hun. Det er med og i bønne, altså. Kjølsamt. Jeg er ikke øyelig kjølsamt. Øyelig kjølsamt, jo. Så ber jeg akkurat så der som hun sier jeg skulle be. Altså, hun endte tog ikke, men jeg ber, så var hun økt. Og så til Arne kom, så får det synes jeg at skilja seg her. Eldast deg her. Eldast deg her. Vi sånk oss ut hans sannsjen, og så får Arne ut. Han var liksom bare kom om slottsborsten, så han visste ikke ordentlig hva var for fremme. Men det er jo greit om meg. Da sier jeg kan. Altså, jeg har aldri noe i løgn å se. Det stender her i enden av 17 Korintbrev 4. Nei, 17 Korintbrev tror jeg at det er 2 siste versene at Herren er anden. Og alle vi som vi ankom for i anlitene, det er spettet av Dorkots, vit være omprøtt som og min, som fra Herren og i anden. Og så kommer det til 4. kapitlet, at jeg vet nå etter tørre misken som vi da finner. Jeg var hesa tjenest. Så misser vi det ikke med. Hun er ikke mismøt, altså. Hun var så frisk som nærkrat, og som det stender i 5. kapitlet, at hun, hva sier det til året sier? Det er så veldig godt år, i 5. kapitlet, ja. Ja, det er godt. Og tog er vi alltid horest. Akkurat, ja. Horest. Hun la her så horest og lett seg for å hemslære. Hva skulle jeg si om det? Jeg måtte bare tenke og søtte det her. Även, men det var så färra. Och så kom döttren som börjar sovri och sätter sig som mamsen. Och nu ser man i henne att det var enklare vi inne här. Och den öjne bär för mig att jag skulle färra hem nu i kvalt eller morgon eller i natt. Och ta färg just det. Och hon att mamma blev som kanske har sin dröjare vid tredla. Det var en sätt. Att tid möttes inte du och dottern? Nej, hon kom att han var så det är verkligen viktigt att han. Jag snackar inte vid dottern och så kallar vi så och pratar om det här eller kälsamt. Och så själva de magneter är bor kvar Paul och Kara Hammer och han får till det här som värstfärd hans av han var samma vi en här kvinna gör en ancho en atoj alltså här så det och här skulle han gista så färgen också tog upp och det gör det också när det för köpte rundstickor och så var det toast morgonmat nu slaktar jag halvvarstång och jag träffade sån kan ta och så får det hem och till brevbråden klockan 11 och då sitter vi Magnus här han ständer här att kvillaka jag annars är John då ju just vad säga sagt ja tandhäntingen hon knutte öjlarna kvar händingar till som vi ska snacka om det ja och metallena kvar där. Och tog är det vidare såna avitcha. Vitchan du kanst inte visst du vitcha människor. Gera många människor. Nej. Det blir släkt tid. Så kan man inte färra. Nej, man måste inte färra. Man måste inte färra. Du hade verser som tog som horesta.
Det här ur Sedna Korint. Ja, det är det. Han säger, tog er alltid horest, Ja. och vita, Ja. alltså landet är i heima i likamnon, vi borster fra herranon. Så vi livet trygg, vi inte skoan. Ja, vi är horest, Ja. och här är hon värre, Ja. och hade helst vilja färre borster ur likamnon, och vi heima till herran. Passar perfekt. Passar perfekt här, ja. Tøyen var kommet, og hon var oppe i 90. Hon var etter gammel før vi fotballslinjen. Altså. Och den här, vi upplevde det sen ute i hemmen och alltså det var verkligt. Ja, det må man säga. Ja. Det var så ungen ötte. Alltså det var bara glädje. Alltså hon levde när herran. Alltså det är som inte att ta som här vi som braunen ner. Har lite center alltså. Och var fyllt av det. Ja. Annars är det inte kunna vara så. Här särst det han vet. Och han säger här i 4 kapitlet att ta det här så att det är något som är så smält. Så fjärra med samma återborster ner i 4 kapitlet. Och så säger han vad gör det att ta vi det här så att han som är så att det inte smält. Etter tar miskvitt av finnes. Allt är ett akkurat så det som ligger under miskon, alltså. Miskon är underfullt var. Ja. Ja. Alltså, så gärna är det här att jag kanske är över en nekvhojma och lyser nekvmöjr och allikevel kommer runt till jag lägger ut av Facebook och så har det och jag har kontakt med såna folk. Det är i 5:e kapitlet, du kan godt läsa det om jag känner ångandes hållt någon. Akkurat, ja. I dag är ju dömt så en dag i fjärdle, känner jag. Ja. Ja, jag kom ner och här är i 5:e kapitlet, att vi nu vita vad det är öttast herran, röjna vid att vinna människan. Akkurat, han visst han kommer vi sauri om människan, in i tittloj. Ja. Det vet jag det alltså. Det herren är jag. Hvor var det her at han kvalte med han boja i et rum? Akkurat. Jeg skjønner? Ja. Ja. Til her utan lykker, altså. Hvordan han slipper det alt. Ja. Før han kom fram, ja. Og jeg var omkant i nærkere spørninger om hva det var og hva det var, og det var ikke plåstfyrt. Ja. Det du börjar du vid Efesos 3 och i Efesos 2 här tar han om att vi liva och i verskon som är lagt rättes fram och undan. Ja. Ja, allt det. Ja, och ja, mamma visst Asanja så han för som att nära. Fram och undan lagt det vi skulle liva i tajm. Ja, ja. Så. Då är det små jansa skapte Kristus tillgåvar som gått fram och undan över lagt det vi skulle liva. Och där lägger jag inte fram och undan. Allt blev lagt fram och undan alltså. Ja. Alltså här vi läser ju i evangelien om Jesus att han gör inte sig själv, va? Nej, slett. Men som han sa färgen, och som han hörde från färgen, och det är överläggan till att leva vidare kallar till, ja. Att vi liva som Paulus säger ett andan honom. Då gör vi det och tar vi gör det. Så fullföra vi till Guds vilja. Nei, vi okkur, men eisen til som han altså bruker okkur til andre. Det er så rykt. Det er rydgjødom ligger i tog av videre sækleis. Ja. Altså Jesus var sækleis. Han er ikke kunnet døy for okkur, til sækon, så han ikke var sækleis. Han er jo ikke. Han er jo ikke mot noen, altså. och det blev nog alltså jag har ju alltid haft det så att visst jag nu med över tala i allmäntligt om dyra bara sannlikar. Jag kunde bruka ord som lyckas som varmt och hjärta alltså till oss och i innerlig och kärleka och man märkte gott att det är inte bara något som man lirar av sig ett eller inte så att säga bara och kort och nej han
Ja. Man mest och känner Guds hjärta ut då. Ja, man mest hjärta det. Ja. Ja. Ja, det har sagt här. Ja, han säger här att till kärlek Kristus tvingar okkon. Vi har ju dømt så, en deg for ødel, så det alt deg. Og han døg for ødel for at de som livet skulle ikke langer livet for seg selv, men for han som deg og opprisen for deg. Her etter kjenner vi tog ångan etter holden. Om vi så har kjent Kristus etter holden, kjenner vi han jo ikke langer så. Om til en Kristus han ikke skapende, det gamle fær, til vår nytt. Ja, til vi har sin åpenberingen, antans, og i åkken, som bor i åkken, og han løyer åkken inn i sin landarmalene som åpenberet. Ja. Klarer at være åpenberet her og mer og ødel. Ja. Det eneste som Jesus ikke som suttja faktisk, ikke talt, ja, det var religiositeten, som i botten og grunn kommer fra kunnskapen. Du sier det var religiøsiteten til jøten og taimene. Ja. Kunnskapen hever ångat i åpenbering. Men ta i åpenberingen kommer, ta får vi kunnskap som han gjør, Ja. og han gjør også en fotla vitsvisse. Ja. Det er en uttrykk som er kolossebrand som jeg elsker. At få fotla vitsvisse. Det ikke det samme som den kunnskapen som kommer fra kunnskapen fra det naturlige. Ja, han bæger sast, den kunnskapen. Han sast i dultene som avspeklast. Og altså, at vi som er åker fjernet om avspeklet dultgods, ja. Ja. Vi er ombrøtt som og vind fra dult til dult som fra den anden, altså. Det er ikke endelig å ha ombrøytingen, altså. Og til nevner han også her i tidsbrevene om det, at vi bæger, altså, for jeg bæger endeføringer, og ender nødgjerne, og hele andan, og det køyrer på tannbaten, altså, det kan ikke køyre bare, ja, nu må vi finne på akkurat, da. Det er ikke vi til å gjøre. Nei, men vi tar bruk for så ender nødgjannene alle tøyene. Alla Nei, ikke det her. Ja, alla tøyene, ja. Tøy, vi går så gjerne vi helst vilja släppa undan, så har vi allt till linte till att reka bortifrån. Ja. Och tøy är det gott att anden bor i oss. Det är så som gör nästan motorholten och så vi släpper göra akkurat som vi vill. Ja, det är vad sikna till tre hållt inte vinner. Ja. Jag husar om att säga fittlingarna som du varst inne i Efesos här och ja. Så till råfest och grundfest och kärleka kunde vi ödlen hinon heila och vara menta fäta för breiten långt och dupten hatten ner och känna kärleka Kristus som styr upp om allan kunskap. Fyra att de kunde vara fyllt vid allare fyllning Guds. Ja. Och det är enaste som undertrycker och reger borster den här kunskapen som reiser sig upp. Det är den här fyllningen fra honom och vi honom. Och det är så rönt. Det är det som är, Ja. Men Paulus inne i 17 Korint ångstes, ja, jag menar 17, men lukka mycket om att det här att täcka kvar i huxan till fänka. Klart. Som reiser sig upp på både kunskapen om Kristus. Ja, klart. Ja. Det är det tredje kapitel, ja. Ja, men det är tredje kapitel, ja. 17 Korint, ja. Ja. Det är en underfull kapitel. Ja. Det är något som spelar fram till då han säger det att han är rätt för att armen tar i Evo, så också han råkar spittlast och väntas bort för att jag infallt att tjuska mot Kristus. Akkurat, ja, ja. Infallt att tjuska mot Jag Kristus. tror det som det fällner in i kvart annan alla Ja, tøyna. det gruper in i kvart annan alla tøyna. Åra läger så väckor. Så jag svita så. Framan undan tøyn. Jag vet inte, tar man och familj och finns ju två familjer som
undankomnar, og jeg kan ikke annet bare prøys herren om og fire hvor skåren vi med, ha? Og ikke minst nu, og jeg en unga kone som rettelig røsk, og då er vel holdt enn og standande, altså. Det her, kvant mer manglar, men man blir bare så gripen av at Louis såleis. Ja. Alt han lagt til rattes. Ja, han har lagt til rattes. Det ikke nøye vi med hjertet om det. Nei, det det ikke. Og hva skulle vi så ikke ånda øren det samme, ha? Akkurat, ja. Det sant? Ja. Man kommer til til hans her fyra spedalska. I Samaria. Ja, det var så. Som var kringsett, da. Og hunkersnei, hun var øyla svar inne i bøynen. Og du og skaden ble selt i dyra domar, altså, så svar var neierna. Og her utanfyrir, tog jeg her åregnere, spedalsker, her slipper ikke inn. Hei. Og nå så neien her, her lå i eisen hunker. Og her slipper ikke inn. Og så sier jeg så, ja, men så kom det akkurat så ut til futsindan. Det hendte bare til at jeg drev bakom, som sa, ja. Og tatt her så kom ut her, nå synes jeg at Angel Herran som var her i forveien og skapt split og middel så at alle herren flytjar fra Øtlund. Og tar geng som alle her og i Øtlund her er så iveflående av mæte og tar edda seg mettar og velsettar og ta vakna der vi. Ja, det er ikke beint av okkom av fjallet etter her, at bare halda det for okkom sjolvara. Og tog ferdig så ivre bøyposter og råpa opp om det som er henta. Og ta neien lost, og alle bøyren fer til at det har bruk for, ja. Hunkersneien av. Men der kom det sagt som så, ja, men der vil ikke ha åkne lukka vel. Du videre åregne, videre spedalsker, så let det nu, va? Men der, nei. Det er det hjersta. Det er det hjersta. Og det er en mynd av at du som henter vi okkom, ta vi verelig av være metta, vid det himmelska breina som kom nere i himmelen, som Jesus Kristus själva. Ta vid vara mätta vi hesa här antalliga mättene. Visst du mister den ögonfallda troskamma till Kristus, så mister du allt. Ja. Allt som hever vi att göra utstrålning, som hever vi till himmelska göra. Ja, det är... Jag mister. Ja. Visst du för att pilka vi och säga ögonfallda troskamma, alltså. Alltså det är bara det som är men begava, ja. Akkurat, ja. Klok så det. Ja. Det är bara motsatt. Det är akkurat motsatt. Bara motsatt. Ja. Han sier det eisen her i fyrreksjonen, at ikke menneskestikker er mektig til å vise, da. Jeg tror alt det nå, da. Jeg tror alt nå, da. Så det er alle veiene, Jack. Du sier det alle stedene, og det er dette her, altså, kontrasten i midtelen, anta og holdt. Og henta tilværen her, i det naturlige og i holdt noen. Tar man så kjenner monen, og hon har vært helt og fætelig fattak. Som han sier, at vi tar han lyser det her, som vi opplevde nå, at fra 16. verset og i 4. kapitlet, tar han sier at, men han sier det, tøymes har vi ikke mot, om så utvars menneskjokra gong til grunn der. Så ender nødjast og innvars menneskjokra derfra det. Men då sier han at det ender nødjast. Altså, hvor skal du ikke lete at det ender nødjast? Det ender nødjast derfra det. Så trångt okkar, altså, genga til grunn der stokket og latt, altså. Det latt. Men hun viskar okkar en større ivfla, og så kommer man til dette evige fytling av dård. Vi tar vi ikke, det skjønner jeg for jeg. Og det er det som det er for jeg, det skjønner jeg, altså. Men det er vi, og det er glot uteglomt, det er vi, det er det skjønner jeg, alla tunna det skjønner jeg, og ikke det, er skjønner jeg, det kan man ikke vite om, og i her sånn at du har det skjønner jeg for jeg, så ender det just det. Ja.
Du gjør det automatiskt. Du han ser att det tar gamla upp att jag säger att det hika vet det gott det alltså sånt det brukar ta gamla en bibeln där också. Är ju omsett va? Akkurat. Jag upplevde det. Kostar malbors runt att uttrycka det stärs det hika det gott det. Det låst att danskom men den tossa ut från förskon. Ja. Netto. Så det blev en blandningar. Och det så väldigt områdande att minnas till att han inte bara bält för sin drockare, så som, men för sin alls heimsins. Det må omgå til glömmast, tja en tryggvand. Jeg passer på at du ikke kjærger om nækka tja tøymon som har en nattlar. Jag vet inte en så salor tars och så. Till akkurat det. Men det som är så underfullt vi hästen här bådskapen han är så inkluderande. Ja. Att vi kunde inte utstånda näkrarna. Slett inte alltså. Men det bästa som det är om vi visar här fyllningarna. Kunde alltså lyckas som få henne till att lunchast efter. Det så samma. Jag helt inte till och jag vill. Jo. Det är helt tydligt. Det han vill. Det är ösnä så jag läser första kapitel i Johannes och kommer jag sen det nya och nu får han att ta som det är att du kan gott läsa det i versen alltså. Att han och färgen är rakt alltså. Det blir en öjlig spekulation på skjort ja. Thomas i rakt och en annan säger ett annat. Så här är först och fäter och hur människan är. Det är i sig själva. Ja. Här från vers 5 säger Thomas säger vi han, Herre, vi vet inte kvart och färst och hur kunde vi vita vägen? Jesus svarar i hon, är väveren, sannleiken och löva? Ungen kommer till färgen 8 vi mer. Hade de känt med, så kände de färgen med vi, och från hese stund känna till han och hava se han. Filip säger vi han, Herre, vis okkon färgen och te okkon no mycket. Jesus svarar i honom, så länge att du har vært i tjatikon, och du känner mig inte, Filip. Tann du har se med, hever se färgen, hvorfor kanst du ta sia, vis okkon färgen. Tror du ikke at jeg i färgen, og färgen i mer? Årene og jeg taler til tykkere, det sier han datter, tal er ikke av meg sjølven. Nei, færgen som mer bor, han gjør verksynet. Trygg for mer at i færgen og færgen mer, og om ikke så lade verkene selv få til at tryggva. Sannelig sier til at han tror at jeg skal eisne gjøre til verk, og jeg skal gjøre større enn hest, og jeg færdig færgen. Og her viser han andans liv som kommet nå. Men mer tidsest at akkurat her börjar han på det här att han nu närskast att han ska toucha, han ska färd till himmels och så ska han sen ta det antan. Alltså att nu må han färda öppna sin det fyrjesen här och inlöjka någon som inte kan få färd och gjort han i trygg. I trygg färd har vi det. Ja. Det må man bara säga. Ja. Det är helt visst alltså han säger lyssna långt ner här att älskar dig med så håller på mig nu jag ska bia färgen och han ska ge till en annan talsman av vara chatekon alla över andra sannligen som heimen inte kan få till han ser han inte och känner han inte men tid känner han till han vara chatekon och ska vara utikon och så säger han jeg skal ikke lade til å feiløse etter jeg kommer til tikkere. Ja, jeg kommer. Så hele anden Kristus og i okkom. Ja, det er det han. Ja. Det Kristus og i okkom. Kolossbrevet til Jan, sier det som vet jeg vel. Ja. Lantar man det høymen. Ja. Akkurat. Ja. Hva hun dør der inne. Ja. Ja, skal du be en av bønnsam, Jakob Paul? Ja, takk for det. Takk for at vi har kunnet sitte her. Og det er jo en øsne yngst at vi skulle nå i løven og at
tala rätt om det. Tutt navn kungjera moina tog i ödla moina ve. Og dette gjelder åkene ødlare som hører der til. Og let løyve herre som etter der herre gjør være så frukta godt. Som det ånga til fyrre være herre. Litt vakna skjeda vitt. Og vi takkar der fyrir så løtnar. Vi takkar der fyrir så kære elskav. Som herre og som herre takkar seg så vel av åkken. Og vi takkar der så innerliga fyrir okkara. Kone og bøtten og alt det du giver okken oppkjøkken tøyner sammen her. Som det monk, og det fjølkast. Takk for det. Takk for Daniel og hans kære har vi legget det inn av tøyt hjärsta. Og sikna til herre. Jeg vet på at du sier at vi er så sprem nøyte. Du sikna okken vi alle antallige sikninger i himmelsk Kristus. Da takkar vi deg for i Jesu navn. Ja. Amen. Så hesen parsten av hjertemål kommet enda, og vi får takka for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pedersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parster av hjertemål som her var vært, der kan du finne YouTube, om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Hesen parsten, han kommer eisende over lagt her, han kommer eisende over sender av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.